Ja, gode landsmøte. Jeg har nesten ikke hatt strøm på iPaden min, så det spørs du med for å holde innlegget mitt, men slik er det. Den ikke passer på å ha nok energi. Jeg vil først si at jeg glad for at oss i dag får resolusjon ja til norsk mat, ikke bare fokus på landbruk, men på fisk med. Og fisk supermat. Og at oss, det som oss forhåpentligvis vil veta om fisk og oppdrett, det må kommuniseres ut høyt og tydelig. Selv om jeg kommer fra dalstrøka innenfor, så vil jeg gjerne ha god ren fisk til middag, og det må Senterpartiet stå i bresjen for. Det jeg vil si litt om, det at vi må lyfte klima- og miljøpolitikken vår. Senterpartiet må bli det grønne partiet i større grad enn det nå. Noe flere innlegg på dette landsmøtet har vist. Grønt i den meningen at vi skal beskytte norske naturressurser fra utarming. Vi må sikre ren mat og sikker og trygg mat. Vi må stimulere til mindre forbruksfest og mer næringsvekst. Vi kan ikke møte fremtiden med like mye eller mer bruk- og kastmentalitet. Og jeg tror ikke at det et nytt kjøpesenter med sine arbeidsplasser som i lengde er redning for en kommune. Men det nye arbeidsplasser innen næringsmiddelindustri, grønn teknologi, bioøkonomi som også må dyrke fram. Det ble satset på oljen i sin tid, og det var kloke folk som sikret både teknologisk utvikling, men ikke minst norsk eierskap over oljen. Vi må nå sette inn støtet for å sikre nasjonalt eierskap over jordet, skogen, elve og fjellområdene våre og fjordene. Jeg livredd for den mentaliteten som dagens regjering viser. Vi må satse på bioøkonomi i Norge. Det bærekraftig produksjon og bearbeiding av biologiske ressurser. Mange spår at dette blir en ny industriell revolusjon, og vi har alle forutsetninger for å lede an i det. Vi har råvaren, vi har kloke hugger, og vi har miljø som har kunnskap. Og som representant fra Oppland vil jeg nevne energigården på Gran. I botten trenger vi et landbruk som har kunnskap og motivasjon til å drifte og forvalte, og det skal Senterpartiet kjempe for at oss har. Vi må lyfte næringspolitikken, og vi trenger næringspolitikk som gir rom for oppstrøms utvikling, offentlig risikokapital, gründerskap og et samfunnsoppdrag i å skape norske arbeidsplasser. Og nykjen her lokal tilhørighet og identitet som gjør at de som satser for å skape noe i nærmiljøet. UNESCOs offisielle poesidag i dag, folkens. Og høyre til, vondt av alle andre å bli trakket på og trengt, men vondere å vite at du utestengt. Det så mangt i livet du venter deg og vil, men mer enn det å være det å høyre til. Jan Magnus Bruheim, takk. Da det nummer 27, Eline Oserud, og nummer 82, Lars Kvissel, gjør seg klar. Da det nummer 82, Lars Kvissel. Da etterpå så blir det nummer 124, Kjell Sølvre. Noen saker da.